Er du også lei at politikerne ikke gjør noe med klimakrisa? Bli med oss her foran Stortinget 20. november på den store klimamarkeringen. Klimakrisen er her allerede, med konsekvenser både her hjemme i Norge og rundt om i verden. Hvis vi skal begrense konsekvensene av klimakrisa og sikre en levelig fremtid for alle, så er vi nødt til å handle nå. Snart er vi klart for klimatoppmøtet i Dubai, og der blir utfasing av fossil energi et av de viktigste temaene. Som Europas største produsent av olje og gass, og et land som har tjent masse penger på verdens oljeavhengighet, så spiller Norge en viktig rolle. Klimaforskningen er soleklar. Verden er nødt til å fase ut fossil energi på en rettferdig måte så raskt som mulig. Norge har et moralsk ansvar og forutsetningene for å sette en sluttdato for olje og gass. 20. november samles vi her foran Stortinget og rundt om i hele landet for å kreve at Norge tar ekte og ambisiøs klimahandling på toppmøtet i Dubai. Klimaministeren kommer også, og vi trenger å sende et tydelig signal om at regjeringen er nødt til å ta klimakrisen på alvor før det er for sent. Vi trenger at du kommer på den store klimamarkeringen 20. november. Ta med deg alt du har av venner, familie, kollegaer, bekjente. Jeg håper vi ses.